Sola skiner på Hødvoll, og da er vi selvfølgelig på plass. Og Marius, søndag mot Vard Haugesund i pausa. Vi har sett video fra Facebook og inn i garderoben der, og det var snakk om at det var små justeringer som skulle til, men så får dere inn i fleisen. Og hvordan dere, måten dere responderer på, det skjønte det var veldig givende. Ja da, det er jo en kamp jeg føler at vi har full kontroll på. Vi dominerer banespillet, vi skaper sjanser. Vi skaper sjanser gjennom måten vi ønsker å spille på, det er veldig gledelig. Og så er det jo sånn i fotball at ballen er i mål også. Og det får ikke vi første omgang der, men vi går inn, har en klar og tydelig tanke på hvordan vi skal gå ut og kjøre andre omgangen. Vard Haugesund gjør litt om på presset, sikkert vi bruker litt tid på en måte å finne de rommene som vi snakket om i pausen. Og så har vi en kjempesjanse med Isak her, og så pang, så ligger han i eget mål. Og hun ligger under 1-0, og da er det jo sånn i fotball da. Da kommer jo litt stress og litt ubehag. Men jeg synes at spillergruppa takler ekstremt bra. Og vi fortsetter med det som er oss, og det spillet vi skal, og vi får til slutt betalt for det. Med to flotte skåringer gjennom et fantastisk fint spill, og gledelig 2-1-seier, så det var veldig deilig. Men når han, Robin setter inn 2-1, hvordan fungerer trenerhuet da i eufori? Nei, for det første så var det gjorde ekstremt godt da. Og det er jo selvfølgelig sånn når, i fotballnatten når du ikke får de resultater du ønsker, så er du kjenner jo litt på et press der også. Og du ligger under 1-0 og du klarer å snu rett i 2-1, så er det en ekstremt deilig følelse. Og det ser du på benken her og på tribunen, og ikke minst spillerne, hvor glad de er for den skåringen der. Og så er jeg veldig glad for at det er Robin som får den også. Han starter på benken, men han kommer inn og gjør forskjellen. Og det har Robin gjort både når han har startet og han har kommet inn på før også. Så den ferdigheten har han. Det er litt kjekkere som reporter å komme og gjøre litt prat med dere når dere har vunnet en sånn kamp. Så hvordan ser det som det er hett og godt på trening nå? Ja da, jeg synes treningsveka før Vard Haugesund var veldig bra. Nå skal det sies, vi har ikke trent så mye siste, vi har spilt ekstremt mye kamper. Og vi trener like at vi skal spille litt, få litt trening også. Vi hadde to veldig gode økte inn mot kampen, og det synes jeg vi så igjen i kampen. Og så har vi begynt nå inn mot Brattbog på samme måte, at vi har ekstremt bra trøkk på trening og mye, mye bra. For det er sånn som vi ønsker å opptre som lag, og den intensiteten og trøkken i oss. Så det er en bra start på veka, og så er det stor banespill i morgen, så da håper vi at vi ser det samme med gløden da. Ja, Brattbog da. Hva vet du om der du kommer fra? Nei, jeg har bra kontroll på Brattvåg. Det er et veldig godt fotballag. Når de får det på sin måte, så er det veldig gode. Og de har vist i sesongoppkjøring, eller i starten av sesongen nå, at det er et veldig bra fotballag. Og det er en tøff kamp. Vi skal spille på vår måte, de skal spille på sin måte, så jeg tror det blir en interessant kamp. Og det blir en jevne, tøffe kamp. Og så får vi bare se hvordan det går til slutt. Og Molde-kampen også ga god læring? Ja, da, definitivt. Det å spille mot gode lag, det gir erfaring og referanse på nivå. Vi har vist mot Ålesund, vi har vist mot Molde at vi har et bra toppnivå, og så må vi justere litt bondnivået vårt i noen kamper. Men jeg ser veldig positivt på veien videre. Etter det jeg forstår, så er det røde dag på mandag også, så det er flere Hødd-supporter som bør ta turen til Brattvåg. Ja, jeg er ekstremt fornøyd med det som har vært på stadion her, med ekstremt mye folk på tribunen, og det er kjekt, og jeg synes spilleren fortjener det også, så jeg håper at noen tar turen over. Takk, da får vi inn etter hvert to glade målskårere fra sist. Isak, fortell oss hva som skjer i forkant av målet og alt. De kombinerer noe bra på høyre sida. Og så ser jeg at Daniel begynner å fosse ut mot dørlinja. Og da er det bare å begynne å lukte litt 5-40 og i rommet der. Og så er jeg heldig nok til at ballen havner rett foran beina mine. Og da tok vi den innsida og satt den i lengste. Da. For etter rapporterne som jeg hørte, så var det veldig fortjent at dere fikk den. Og dere følte vel at dere må... Ja, masse tid igjen, og det er bare å få en ny scoring, så det heter. Ja, det var en veldig god kamp. Første omgang er bra, andre omgang også er bra. Og så har vi en glipp i første omgang, så vi ikke blir straffet på. Og så har vi en glipp i andre omgang, så vi blir straffet på 1-0. Men så, gutta er sterke mentalt, det viser vi når vi kommer tilbake med to mål og tre poeng til slutt. Ja. Så. Robin, hei sveis. Hallo du. 90 minutter. Du kom inn og joker og alt dette her. 2-1, fortell.
Nei, du setter før jeg kjører det. Det kan diskuteres. Neida. Jo, det var fint det. Kommer etter 70, og vi skulle gjøre en liten sånn taktisk vri. To spisser i stedet for en. Få litt mer trykk inne, samtidig som vi skulle fortsette å jakte de rommene vi var flinke til å komme inn i. Og det lykkes vi ganske bra med da. Så er det kanskje målskårerinstinkt som gjør at jeg er på rett plass til rett tid på overtid. Og da, det gjorde at vi vant kampen. Så det var gøy. Det som er veldig kjekt for sånne som meg, det er å snakke til dere etter dere har vunnet. For etter denne kampen før, den er vi egentlig glemt. Sant? Så dette var veldig viktig å ta nå etter å ha tapt denne bortkampen 3-2 på overtid her før. Ja, det er helt 100% sikkert. Det var ikke noen bra kamp egentlig. Og så klart nå heter det cup-greiene også, roer seg litt ned og får komme inn i rytmer og få treningsveke som vi har sagt tidligere. Og jeg tenker at det er bra, og nå, nå får vi se om vi klarer å skrape sammen jenta til seier på raden, noe som må være et mål, tenker jeg. Brattvåg har jo dere god kjennskap til. Det var jo fint å være der og nesten rykke opp rett før opprykket da, i 22. Inn dit igjen på mandag. Hva forventer supporterne til Hødd at de møter da? Og dere forresten? Nei, de forventer nå et Brattvåg-lag som skal hause opp kampen. Og jeg tror det er et skikkelig derby, men vi må bare behandle det som en vanlig kamp. Og så skal vi være oss selv og prøve å bygge på prestasjonen mot LFR Vardø. For det var veldig bra, både offensivt og defensivt, nesten 100% i alle fall. Mm. Så kommer vi med masse energi og vi er helt galne rett og slett på mandag. Har dere kontroll på når Martin, han driver og skårer så mange flotte mål, ser jeg, så dere holder noe på jorda og alt sånt? Jeg skal love deg. Hvordan? Nei, det skal ikke på TV, tenker jeg. men, ja. Nei, men klart, Martin skårer, når han først skårer, så skårer han veldig fin i mål. Og klart, da er det nødt til å gi han ros for det, og så må han tenke neste. Det er et godt tips. Nå har jeg ikke fått så mange rapporter her så langt i år på hvordan hele situasjonen er rundt A-laget nå i kontra i fjor og så videre med unge spillere. Vi snakket litt om det, Robin, men hvordan er det nå å være på trening med, som heter det, eldre garde? Nei, det er jo klart det er ekstremt givende og egentlig motiverende også. Å være en av de eldste med denne flotte gjengen her, det er noe som jeg personlig setter veldig høyt. Klart at i fjor var det skuffende på mange måter. Vi rykte ned og så videre, men nå er det en fresh start med masse nye yngre spillere. Folk som har spilt masse Hødd 2, og folk som har kriget over lengre tid. Som jeg og Kalle og med flere, Ole Monrad, Trace. Så det er veldig, veldig, veldig gøy å gi han å være en del av de som skal være med og drage lasset i lag med disse unge karene. Det er utrolig kjekt. For posten vår er litt forskjell fra Obos. Jo, det er jo selvfølgelig det. Det er jo enkelt å si i alle fall, men jeg tror det vanskeligste er kanskje det fysiske er jo selvfølgelig å takke opp, men så er det også det her med valg og beslutninger som er, du blir straffet med en gang, og så steiker hardt i Obos da. Du kan komme litt lettere unna her i PostNord, men det er fortsatt ganske lett å bli straffet her med. Litt bedre utviklingsarena for de yngste. Ja, det tror jeg. Vel, mestring fører til utvikling, så ja. Så det er ikke gale å være i posten nå, selv om det var ikke kjekt å rykke ned, så er det bra arena å være på nå for å få fram gode høddere med lokal forankring. Ja, misforstås rett nå da. Så klart, jeg tror nok alle som bor i Ulsteinvik og har... Ja, klart det. Det vil nå alle spillere med. Alle spillere vil jo spille på høyeste nivå, men akkurat nå så er vi der vi er, og det er en veldig bra arena for å utvikle seg for de som forhåpentligvis kan ta steg en gang i fremtiden. Marius, han er god trener, det vet vi som regel, men er noe annet menneskelig han er god på? Ta seg av dere sånn rent mentalt? Han ser alle. Han er veldig flink til å inkludere alle i fellesskapet, og det er fellesskapet som dreier lasset, og jeg synes han er ekstremt tydelig og veldig flink. Så det skal han ha creds for. Hva skal dere nå i dag? Er det sola skiner veldig? Nei, det blir noe å slappe av litt i sola. Kanskje ikke for mye. Skal ikke bli slapp heller. Men nei, for så om man fyrer opp grillen eller hva man gjør etter hvert. Ja, det blir 17. mai-tog og alt dette her. Det blir det selvfølgelig.
Ja, men god kamp mot Brattvåg, så sjås vi sikkert etter den en gang. Takk, det er det. Flott. Yes.